Hallo YouTube, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til en ny video. I dag skal vi spille One in the Chamber på The Hive. Hey. Jeg har valgt Cupidos Bow. Og det er forresten webkamera. Så ja. Vi spiller på en mappe her, ja. Skal vi se hvordan det her går da, det er ganske lenge siden jeg har spilt det her. Og jeg har aldri vært noe god i bue. Ok, sånn. Dammit. Jeg tror ikke han har spilt det før i hvert fall. Oi. Og det, faen. Kom igjen da, kom igjen, kom igjen da. Dammit! Ah! Blir tatt bak for hele tiden. Nå skal jeg høre meg. Nei! Se, og det ble tatt bakfra igjen. Typisk. Kom igjen da, der. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen da. Finn noe da, finn noe. Der. Åh, jeg har bare et liv igjen, jeg har bare et liv igjen. Kom igjen, kom igjen, der. Kom igjen da, kom igjen, kom igjen da, kom igjen, kom igjen da. Jeg ble eid. Jeg ble eid. Der er webkameraet mitt. Jeg ble eid. Slash hub. Ja, den starter snart da. Nei, absolutt ikke. Kanskje ikke å ta en runde Cranked, om det er noen som spiller det. Ingen som spiller Cranked? Nei, det synes jeg er dårlig. Nei, det var in-game, søren. Ja vel, hva blir det den da? Irriterer meg at jeg ikke har skinnet mitt. Men jeg får bare gå. Jeg får bare finne meg et nytt skin. Kom igjen da, start. 30 sekunder. Irriterer meg at jeg ikke har noe redigeringsprogram for tiden. Jeg bruker jo XSplit og recorder, så... Bø! Bø! Sorry om det ble litt høyt for dere, folkens. Jeg lurer på om den egentlig ser skinnet mitt. Selv om jeg ikke ser det selv. Jeg tok han da. Men jeg ble tatt opp. Oh damn! Oh damn! Leder! Leder fortsatt. Oh damn! Hei, så tok hun meg! Nei, det er ikke fair! Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen da! Skal jeg ta han der? Ha ha! Er det mulig, eller? Bomma! Jeg leder fortsatt, da. Helt utrolig. Nei, men da stikker vi. Åh, koser det meg så sykt ut. Ho, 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 ho! Jobbadi!
So close, so close, so close. Å nei, jeg leder ikke lenger. Nei, jeg er eliminert, da. Ah, GG. Ja. Ah, bytt. Der. Uansett, tusen takk for at dere så på. Legg en like, kommenter og abonner om du ikke har gjort det ennå. Så ses vi snart i en ny video. Takk for at dere så på, og peace out.